Yes, Andreas Wedler, velkommen til Bærum Sportsklubb. Hvordan føles det å bli helgull? Det blir bra. Det føles bra. Gleder meg til å starte. Kort om deg selv. 1,98, keeper. Kommer fra KFUM. 28 år gammel, blir 29 år. Tenker du om å komme til Bærum nå? Nei, det er en bra spillergruppe her, og jeg vet vi kommer til å krige i toppen. Så jeg gleder meg til å bli en del av prosjektet her, og prøve det vi kan for å rykke opp. Ja, vi har sett deg i aksjonen her på Eiad Arena de siste årene selv, og det har jo ikke akkurat vært noe morsomt å møte deg, så på veien av oss i Bærum så må vi si at det er veldig hyggelig at du har kommet hit. Ja, det er hyggelig å høre, takk. Håper vi kan opprettholde, hva skal jeg si, 10 på børsen hele sesongen, kanskje? Ja, det har vært hyggelig å få til. Det skal litt til, kanskje, men ja, får håpe det går. Ja, rett til trening etter at du signerte for et kvarter siden. Hva er inntrykket til Bærum utenom at du har spilt mot oss tidligere? Jeg har ikke rukket å komme ut så mye lenger enn at jeg har fått meg Bærum-klærne og kommet ut på banen nå, men jeg har alltid tenkt at Bærum er et lag som alltid kriger hardt og jobber bra som et kollektiv for hverandre, så nei, bra inntrykk av gruppa også nå, bare de få minuttene jeg har fått med, så veldig bra. Hyggelig å ha deg på lag, Andreas, og lykke til med forberedelsen inn mot seriestart. Jo, takk. Minner vi høflig om kickoff for fredag, som jeg ser her. Folkebadet, fredag klokken 9. Kommer du? Ja, jeg håper det da. Herlig!